Har de da filmet hele tiden? Ja. Herregud. Vi var her, Lina. Ja. Hei, folkens! Vi går tilbake til en ny video til Krist. Men ja, velkommen. Ja, for jeg tror jeg skal stå med 04 på Instagram. Så i denne videoen her, så får dere se 5 irriterende ting foreldre gjør. Ja. Ja. Forresten, dette her er Thomas. Han er tremennen min. Kjibbehoi. Og dette her er en collab med en annen YouTuber. Hun heter Maya Barrett. Og på skjermen her så kan du se videoen hun skal lage. Den kommer her! Ja. Sjekk ut den videoen. Linken til den er i infoboksen. Men husk å se denne videoen her først. Ja, sjekk den her. Så da kan vi bare sette deg i gang. Herre bak, Louise! Du må stå opp! Vi har forsovet oss! Hva er klokko? Klokko er 7:45! Bussen går om 1 minutt! Du må springe! Nei! Stopp bussen! Stopp bussen! Gjør den, Bjørnhild! Jeg syns ikke det var noe fint at du brente ned det huset borte i nabolaget her, altså! Det var jo ikke bare meg, da! Herregud! Kom deg på rommet ditt! Ja, hvorfor gjorde du egentlig det? Det var bare sjukt teit, liksom. Herregud! Gidder jeg ikke mer! Herberg Louise! Ikke bland deg opp i dette her! Du kan gå på rommet ditt, du! Kom igjen! Ikke bland deg opp i! Ja vel, da! Jesus! God morgen, snuppen min! Nå må du stå opp! Men det er jo lørdag i dag! Ja, men du må stå opp! Vi skal på tur opp til fjells, og det skal bli kjekt, vet du! Kom igjen nå! Tur, er du gal? Mamma, kan ikke jeg få lov til å se den filmen da? Vær så snill! Nei, er du gal? Den filmen der er alt for skummel, altså! Fysj! Åh! Ja, men alle i klassen får se han. Alle i klassen, du liksom. Hører jo ikke annet. Jeg har snakket med mammen til Kjell Hildum, og han får ikke lov å se Teletubbies. Mamma, Kjell Hildum er 4 år. Du får ikke lov, sier jeg! Hører du? Så da håper jeg dere likte denne videoen her. Lik og abonner. Nei, ikke sant. Og takk til Thomas som ville være med og være skuespiller i videoen. Jeg hadde egentlig ikke noe valg. Og så må du huske å gå og abonnere på Maya Barrett. Ja, jo, ja. Og sjekke ut videoen hennes. Veldig viktig. Ja. Men det er viktig å abonnere på. Ja. Takk for i dag. Ha det! Filmer du? Ja. Filmer du noe? Ja. Er du, filmer du? Sove. Filma i hu eller alt? Hva heter han? Jørn Bjørnhild! Jeg syns ikke det var noe fint at du sitter og smiler! Sitte ned den der busen! Busen? Leie! Jørn Bjørnhild! Nei, men hvis du bare... Pretty girl.